Der sitter den. Det ser ut som en svær en. Det er svær en. Der er den på. Der sitter den, vet du. Der sitter den. Fin den. Ja, så her står jeg da ved et skilt i selveste Pukkelmekka. Pukkelmekka er rett bak meg, og det er hele denne vika, og ja. For 2 år siden så var det fritt fiske fra brua og ned. I år har man altså utvidet den normale 100-metersonen til å være 300 meter begge veier. Så må man da kjøpe kort for å fiske i den sonen. Og for de som ikke bor i Finnmark så koster det 600 kroner dagen. Og det er 10 kort. Jeg har kort. Fra klokka 6, nå er klokka 5. Så med 1 time kan jeg begynne å fiske. Akkurat nå så er det helt stille her. Lite folk. Dette her synes jeg er noe forbannet tull, altså. Der ser det ut som det går en ganske god stim, altså. Her kan det fort være et par hundre pukkellakser, tror jeg. Ja, nå er jeg klar til å prøve å fiske litt her i Pukkelmekka. Det ser ganske annerledes ut nå enn for noen timer siden når jeg var ute og filmet i bare shortsen. Men sånn ser det altså ut nå. Nå går elva. Her var det jo bare som en stor vik. Alt det der som vi ser foran oss her var jo dekt av vann. Men nå ser vi tydelig elva hvor den går. Og den tarmen som følger elva på andre siden der jeg har tenkt å gå. Der var jeg også for 2 år siden, og nedover på tarmen der. Man kan vade videre lenger. Den tarmen går videre lenger utover i sjøen. Og det står noen folk her nede, og det kan godt hende det står noen fisk igjen etter floen her oppe. Men mesteparten av fisken har normalt gått tilbake til sjøen nå. Og når floen nå snur, om ikke så lenge, så vil den fisken begynne å tenke på å komme opp igjen. Og da skal jeg stå klar til å ta den. Jeg har bobilen min stående rett der det er kommet noe folk. Men det er ikke veldig mange som fisker, og det er surt og kaldt nå, altså. Det blåser kraftig, litt irriterende at det skulle blåse sånn opp. Så den har jo da gått helt ned til enden av denne tarmen. Og jeg tenkte egentlig bare å fortsette nedover så langt som jeg kommer. Klokken er 12. Det betyr vel, så vidt jeg vet, at det er cirka full fjære nå. Uti her, rett foran meg nå, har jeg tror på at det kan være noe pukkelvaks. Men så kommer det jo alltid ut forbi en sånn elv, en sånn marbakke på en måte, som er enda et stykke lenger ute. Forbi den står det i hvert fall garantert. Etter hvert som det nå begynner å flø, så må jeg gå lenger og lenger opp. Men det er ikke noe problem. Det er bare å gå lenger opp det. Nå er det bare å håpe at det kommer noe fisk etter hvert. Kanskje et par tusen av de. Jeg fisker i dag med min backup syverstang. En Grace GR80 salt. Klasse 7. Og så har jeg Rio Coastal Quicksure klasse 7. Og så har jeg da en variant av en Micro Jiggy. Ha, endelig! Endelig vaker det uti her. Nå har jeg stått og fryst her i en time, tror jeg. Men nå, nettopp, vaka. Første vake jeg har sett her ute. Det tyder på at noe begynner å skje uti her i hvert fall. Jeg har ikke sett ett eneste vak uti der. Det var noen uti der, men vinden virker å ha løya litt også, så dette blir bare bedre og bedre. Sjøen er på vei opp. Så, nå fikk jeg litt troa igjen. Får
så vidt hatt troa hele tiden, men vært litt motløs til nå. Men nå må det skje noe til snart. Et napp kanskje. Det virker som det er lite fisk i Pukkelmekka i år. Det er fisk, det er det ingen tvil om. Jeg har snakket med flere folk som har fått en del pukkellaks her. Men det er ikke sånn som det var for 2 år siden. Det er mulig en uke for tidlig ute. Det er 10. juli i dag. Det kan godt hende det er noe helt annet her om en uke. Men akkurat nå i dag så er det litt action. Og det er faktisk ingen som fisker. Og sjøen har gått ganske mye opp allerede siden jeg begynte å fiske. Snart forsvinner hele denne tarmen. Og jeg har ikke sett noen ting egentlig. Og de som har sett filmene mine fra 2 år siden, de husker at jeg sto langt ned forbi tarmen, vada nedover, og det vaka i ett bankene nedpå der. Jeg fikk masse fisk som jeg slepte med meg opp og tok i land her oppe på tarmen. Men nå er det ikke lenge før hele denne tarmen er borte. Annemor, gå andre veien. Gå der. Nei, du kan bare drite i å komme her. Der ja, gå den veien. Så hvis dere nå husker tilbake til når jeg kom her i dag, så var denne tarmen egentlig ganske stor og lang. Men nå er den borte. Nå går det vann over her. Nå er det plutselig en øy igjen uti der. Om ikke så lenge så er den nå vekke. Men der er det fisk. Og der er det fisk. Vi har nok gått forbi meg der nede. Så der kommer fisken. Nå holder jeg på å bytte batteri her. Akkurat da jeg gikk tom for batteri, så der er det et flak med fisk rett foran meg her nå. Jeg tror det er mange. Men det kan godt hende det er atlanterhavslaks som går først. Nå er det masse fisk rett ved flua mi. Der snudde vi. Jeg ser dem her også. Jeg ser ikke fisken, men jeg ser bølgene av den. Der ja. Den der flua mi her nå. Der var den. Der slapp den. Jeg fikk aldri noe godt tilslag på den. Der var den. Der sitter den. Endelig. Det ser ut som en svær en. Det er svær en. Det er en svær en, dette her. Tror jeg.
Det er en pukkellaks. Det er nå. En svær en. En svær pukkel. Ser det ut som. Og det er en pukkellaks. En svær en. Med pukkel. Oi, oi, oi. Nå må du være ferdig vel, kompis. Nei, de er seige disse pukkellaksene. Feiter godt. Nå, min venn, er du ferdig? Se den. Det er svær den der. 2 pluss det. Ja, det gjelder jo å fiske der hvor fisken er, og fisken er tydeligvis her, og ikke... Må jo ha gått forbi meg der nede også da, men... Det her han er tydeligvis. Det der man må fiske der hvor fisken er, det er et veldig godt tips. Jeg tror det er første gangen jeg får pukkel her, og der var den igjen. Jeg har bare fått pukkel der nede før. Jeg har fisket bitte litt her før, men... Her pleier det alltid å være så mye folk. Og de pleier som egentlig ikke å få noe, altså, de som jeg har sett, altså. Jo, jeg har sett folk få fisk her, men de tror jeg har vært krøkka. Der var den igjen. Sånn lurebiting. Der sitter den. Der var man av dit. Har du sett? Der var den på. Der er den på. Yes. Yes, yes, yes.
Der. Akkurat som den bare smaker på den. Helt sent og rolig, bare smaker på den. Om det er noe godt. Hvis du er kjapp da, så kan du få dem. Her kom det veldig fint. Nei da, man skal ha sine crazy, de har noen voldsomme rykninger. Da må du bare la dem gå, ellers så slår de seg selv av. Revner vel i kjeften eller et eller annet. Jeg har aldri stått her og fisket før, tror jeg. For det her pleier alltid å stå folk. Jeg fisket bitte litt på andre siden der for 2 år siden, men her pleier jeg aldri å ha kommet til, for her pleier alltid å stå folk. Men i dag er jeg helt alene i hele Pukkelmekka. Så datt han av, gitt. Har du sett? Nå kommer du. Den var ikke stor, men den var sprek for det. Det er sikkert en hu. Flott. Flott fisk. Dette er fin nattfisk, altså. Den som jeg liker. Det er jo en, synes jeg, er en nydelig pukkellaks. Det er en hu, tror jeg. Rundt 1 kilo. Helt perfekt matfisk. Det står rett uti der, altså. Det står hele veien heller her. Det står mange uti her, ikke sant? Jeg kunne ikke se de fra brua med det. Steike meg, altså. Ja.
for treig. Tar jo på stoppet disse her også, selvfølgelig. Så tar de veldig kjapt og forsiktig, eller forsiktig i hvert fall. Smaker bare på den. Det er nok en del fisk ute i, ja. Jeg sto altså på brua der en gang for 2 år siden. Jeg skulle bare kikke nedi om det var noe fisk. Det var alltid for å få sjokk. Det var tusenvis. De gikk rundt i en stor spiral uti der. Tusenvis. Nå tipper jeg det er mer sånn hundrevis uti. I fjor var det tusenvis. Det er plenty av fisk uti, altså. Men ikke sånn hinsides. Der! Kom igjen. Den tok litt mer bestemt. Må være svær enn dette også, tror jeg. Han drar noe sinnssykt i hvert fall. Jeg vil ikke klare å lure han på landet, men jeg vil ikke det. Nå da. Nei! Har du sett? Det er en litt liten krok på denne flua her, men jeg har lyst til å prøve en med litt større krok, men den er så liten og nusselig denne flua at de tar den i hvert fall. Det er altså den her saken her. En jiggy-variant. Den tar de. Men det er litt liten krok. Der var den på igjen. Er du på, er du på, er du på? Nei, han av. Helt sikkert. Skal vi sette på den med større krok?
Se om det funker bedre. Jeg tror jeg skal det, faktisk. Men jeg har noe med litt større krok. Prøver det. Men da vil de vel kanskje ikke ta, men da får vi bare bytte tilbake igjen. Men da er det altså på med en ny flue. Den er nok så lik. Den er bitte litt større, og mye større krok. Ikke mye, men ja, en del større krok. Den her må kroke godt, har jeg tro på. Det spørs om de vil ta den her, da. Og gjennom et par kast og se. Nei, vi vil ikke ha det her. Der, jo. Nå får vi se om jeg klarer å få den på land. Så er det. Oi, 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 oi. Hvor er den? Ikke helt ferdig ennå. Oi, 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 oi. Ja, det tar sitt tid å få de på land, disse her, altså. De fighter godt. Åh! En svær en. Så han tok til slutt, måtte ha noen kast. Så tok han den flua også. Så da er det håp. Den satt ikke godt. Den er svær. Den er svær den der. 2 pluss. Oi, det var den. Jeg har snart ikke fingre til å gjøre dette her lenger. Se, oi, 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 oi. Han vil ikke på land her.
fingrene, altså. Det er fullt av sår og brannsår på fingrene til Lina. Kroken her. Dette må vel være hu. Det tror jeg. Flott. Flott hu. Svær. Den. Sitter godt kroka. Skulle litt til å miste den, ja. Dette tror jeg må være ei hu. Ei stor ei. Flott matfisk, det. Veldig fin fisk. Ja, nå er det øyeblikk full flo. Og da ser det altså sånn ut. Så husker dere kanskje hvordan det så ut når jeg begynte å fiske. Jeg ser ingen fisk uti. Det vaker lite uti. I hvert fall her. Jeg tror fisken har gått inn og er inn forbi her nå. På innsida av brøda. Kommer ned igjen. Det begynner å bli noen fisker uti der nå, altså. Der sitter han, gitt. Det var verdt å stå og vente da. Tålmodighet. Jeg har ventet her nå i 2 timer nesten på at det skal skje noe. Det var et steindødt, ingenting. Men nå er det gang igjen. Jeg har på den lille flua, så det er ikke rare kroken jeg har. Ja, jeg gikk jo tom på strøm da, midt i fighten, men han kom på land den, det var den til venstre der. Nå er det jo ganske så fint her med solbøyer. Varmer litt. Det er kaldt, kald vind. Oi, shit, da var han jo på. Han var på. Det rakk å begynne å dra. Helsike. Der. Vi ser vekk fra at det begynner å bli en del fisk uti der nå, altså. Jeg vet ikke om den her sitter skikkelig, eller hva han gjør.
ikke noe skikkelig tilslag på, men ganske store, er ikke det? Det var en bukkel der, og her er ei hu. Den satt godt krukka. Altså dette her, det er jo en nydelig fisk. Det er altså ikke lenge siden vannet gikk. Her må jeg stå nå, egentlig. Han så sikkert det. You saw it! Lot of fish. Han var finsk. Han ville ha fisk. Så det var bra. Oi, oi, oi. Dæven steike, ser dere de to? Det er atlanterhavslaks. Det var 2 stykk svære. Ja, der er finnen. Se det. Se der går den. Finnen med en svær pose med 7 bukkellakse med snittvekt på må være 1,5 kilo i hvert fall. Det er altså så mye bedre enn å kaste den der fisken. Han var kjempefornøyd, han. Så da er jeg jo fornøyd. Hei! Ja, det er mange av de uti der. Der var den, vet du. Endelig. Ja, der satt den, vet du.
Han gir seg ikke. Men jeg tror han kommer noen vei. Han sitter den her. Der var du ferdig, gitt. Ja, finnen, han fikk vel 7. Jeg hadde ikke med meg hoven en gang. Så da blir dette nummer 8 da. Nei! Jeg tror ikke det er noe særlig mer å hente her nå, altså. Jeg skal prøve å gå litt nedover her og se om det skjer noe. Nedover i svingen. Der sitter den. Det var fisk i svingen her, altså. Nei, der. Jo, den er på. Og bare slakk line. Da må mottaket sitte inne på denne i hvert fall. Så dette er en ganske svær en. Ei hu. Nydelig hu. Svær hu. Her er over 1,5 kilo i hvert fall. Nei! Der var den, vet du. Den røyk. Ser ut som. Nei, den er på. Jeg skal uansett ta knytt om, for at jeg har brukt den lenge nå. Shit. Nå er kameraet av. Så ser vi kameraet var av. Men det landet en. Fin en til nå. Der sitter den.
Der har vi en. Fin den. Hva er det? Hva er det? Laks. Det er pukkellaks. Pink salmon. Bra. Nå må vi. Laks. Luselaks. Yeah. You want it? Hva? You want it? Det er masse sånn. You want it? Hva sier du? Vil du ha fisken? Den, ja. Vil du ete det? Ja, vær så god. Ja, ja, da ble jeg kvitt 2 lakser til. Det er good det. Finner. Så tok de. Der. Tror jeg er perfekt. Oh my god. Der! Se der, vet du. Jo, han er på. Han er på. Oi, oi, oi. Der var den, gitt. Så der, ja. Nå kommer jeg perfekt inn på de der. Der sitter den, vet du. Hvis du kommer perfekt inn med flua på fisken sånn som jeg gjorde nå, jeg så ikke de der før etter jeg hadde kastet, men de sto bare perfekt i forhold til flua, så de måtte ta, nesten garantert. Nei, faen òg. Bare hyggelig, du. Takk for det. Ja, nå er klokka blitt 11. Så da er det 1 time igjen til full fjære. Akkurat nå så tror jeg ikke det er så mye å hente uti her. Det står helt sikkert en og annen pukkel uti her. Det står sikkert en og annen luring nedover, og ja, kanskje kommer det en eller annen luring oppover også. Men nå er det ganske dødt. Men jeg har kommet ut av tellinga nå på hvor mange fisk det ble, men jeg tror det ble sånn cirka 15 på land.
Så etter en litt treg start så kom det seg i hvert fall, og Pukkelmekka må vel kunne si at Pukkelmekka har levert da. Ganske så bra egentlig, men det er ikke i nærheten av sånn som det var for 2 år siden. Det er det ikke. Men det er da fisk uti. Det er det. Så da tenker jeg det at jeg sier takk for i dag. Og så går det ikke så lenge, så kommer det en ny film. Så håper jeg vi ses da. Det er ikke meg, den er svær. Å, helsiken! Hvis du likte denne filmen, bør du ta en titt på kanalen min. Svær følgefisk, ja! Å, helsiken! Og hvis du liker det du ser, så håper jeg at du abonnerer på kanalen og blir med meg videre på nye fisketurer. Oi, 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 oi! Jeg poster normalt et par nye filmer hver måned, Der har jeg den, vet du! Sjekk den da. og de postes alltid på lørdagsmorgen klokken 8. Der. Vi ses i neste film. Der!